Hallo Sogn. Da står jeg her med Ulrik Flo. Fjøra har slått Sogndal 2 i opprykkskampen til Norsk Tippingligaen. Hvordan er det å vinne 3-1 til slutt? Nei, det kunne ikke vært bedre det. 50 år og runder av med opprykk til 3-div, så det er helt fantastisk. Hvordan er det nå? Du har jo vært med på mange opprykk. Hvordan setter du dette? Nei, det er nå oppe i toppen der, selvsagt. Altså, det opprykk er vanvittig kjekt å skille noe på deg. Det er ikke, men det er jo klart at det første gangen en rykte om Sogndal, så var det en drøm som går oppfyllelse. Nå blir det litt sånn andre enden på tampen og skala på karriere, og å få oppleve det igjen er jo utrolig stort det også. Men kampen er fjøra sin i dag. De får 3-0, og da ser de ikke tilbake. Nei, altså det er noen farligheter, men det er begge veier. Så alt i ett så synes jeg det er greit med 3-1. Utifra sjanser og spill, og vi føler jo at vi har grei kontroll, egentlig. Og så er det et fantastisk innlegg som du hedda i mål. Ja, nei, innlegget traff jo meg, så det var egentlig bare, og det er såpass mye kraft i det, at det er vanskelig for keeper å reagere. Så det var en vittig godt innlegg. Nå blir det Norsk Tippingliga til neste år. Er du med, eller? Ja, jeg er med. Det blir vel samme løp som jeg har ikke noe mer tid å ta av, så det blir så mye som jeg får til. Men det er jo superstas for guttene at de får opp igjen til 3-divisjon. Jeg hadde nok vært med om det var 4. eller 3., men det er jo, jeg er noe litt sånn. Jeg sa jo det at jeg vil spille på høyest mulig nivå, så noe høyere enn 3-divisjon, det går nok ikke, men 3-divisjon blir kjekt. Hvordan blir kvelden din og guttene sin? Nei, det blir noe feiring. Feiring til langt på natt, rekner jeg med. Så, ja. Men da gratulerer jeg med opprykk til 3-divisjon i 2025. Takk skal du ha, Kent. Da kan vi endelig gratulere Fjøra-trener Knut Almås med opprykk til 3-divisjon i 2025. Gratulerer. Tusen takk for det. Hvordan var pulsen på benken? Ja, den var høy og han nesten ikke stemmet. Jeg er ganske utslitt, men det brukt mye energi, men det gir meg også mye energi. Dette her er fantastisk hvordan gutta har stedet samlet denne sesongen her. Vi var så nær i fjor, der vi leder 1-0 og møstret på slutten, og der vi har store sjanser. Og nå står vi at det her, og vi står med et opprykk, det er fantastisk. Hva synes du fungerer i dag for Fjøra? Nei, vi har gjort heimeleksa våre. Vi er kompakte, vi er gode på dødball, vi får en del av overganger, vi roer ned i en del situasjoner der vi skal roe ned og holde på ball for å bygge. Og innsatsen er fantastisk over hele linja. Og en fantastisk heading på et innlegg av Ulrik Flo. Ja, vi vet jo hva enorm han er i luftrommet. Det var jo et punkt vi hadde i forhold til dødballer og innlegg også. Så, Ulrik er en viktig spiller for oss. Hvordan blir kvelden nå for deg? Kvelden den skal bli moro. Kjenner jeg gutta rett, så skal vi feire en god del og kose oss. Det må jeg love i kveld. De leder 3-0, og hva tenker du da på 3-0? Nei, jeg har vært med i fotball så lenge at ingenting går av seg selv, og 3-0, og det er at en halvtime eller noe sånt, så kan det mye skje. Hvordan blir 2025 nå? Nå er det laget utenfor fylket som er motstandere. Nei, klart det blir en helt annen liga, sant? Det er
Det er en del reising, det er kanskje det største spranget i norsk fotball og fra fjerde til tredje divisjon. Men vi har spilt der før, og vi har en god del erfaring av hvordan vi skal opptre. Mykje folk på tribunene i dag. Hva betyr det? Det er bare kjekt, det er slik vi ønsker å ha en ramme rundt på den måten. Det er bare fantastisk.